Hei så folkens, og velkommen tilbake til en ny episode. I dag skal vi ikke ha Bed Wars, dessverre. I dag skal vi ha litt survival, at vi er Mickey Place. Ja! Har rekordet det, dessverre. Ok, kan du åpne til land og sånn, og bytte land på... Mikke på eventyr. Vet du om Mikke skal reite etterpå? Nei, nei, nei. Prosilla. Ok, da er vi inne. Oi, her var det noe fint. Ok, så begynner jeg bare sånn her, ok? Ja, det skal reite Prosilla og Mikke altså på verden. Nå på eventyr. Oi, hva er det her? Oi, sånn. Steikere. Sorry for det da, folkens. Jeg gjorde det en gang til med vilja. Ja, jeg må begynne med øyre når jeg... Ja, jeg forlår meg. Hva du har, egentlig? Kjøra! Jeg er selvfølgelig Kind Place. Kind Place. Jeg har hjernetappet noe, eller hva det heter. Kind Place in back. Texture back. Ikke ned beskrivelsen. Bare ro ned. Nei! Det er i beskrivelsen. Nei, linken er ikke i beskrivelsen. Jeg sa alltid det. Jeg sa det som feil alltid da. Ja, ja. Touchbacken altså er i beskrivelsen. Så bare... Ja. Nam. Hva sier nam? Ok, nå er jeg... Ok. Litt godsaker. Jeg bare gjør noe. Ok, ja. Se på meg da. Fighting. Oi, steike, hva som skjer her da? Sorry, no? I'm sure. Okay. Sorry. Four. Yeah, I'm not. Kjør lenger ned. Hva er det?
fire blokker. En, ikke da. Nå måtte det være, det frister bare så sinnssykt. Ok da, ok da, ok da, ok da. Ja, men det måtte jo, fordi at du må nok bare gå. Så må dine vekk. Nei! Nei, jo, fordi dine må her. Ok, ok, jeg skal ikke blande meg. Jeg går ut og lager meg et... Nei, vent, ok. Sorry, jeg trodde faktisk det var skeleton. Jeg vil ikke gå ned i dette. Hvorfor er jeg egentlig i dette da? Nei, vi var innerst. Nei, fy steiker, dette klarer ikke jeg. Ditt og der, det er alt for... Ja, det var bare det. Ja, men du vet jo hva, nå fikk jeg akkurat... du snorka for masse. Hva er det med deg? Hva er det med deg? Jeg fyrste ikke. Jeg skal ta en unge morgen. En unge. Så er jeg tilbake på Jens, og nå skal vi... Ja, han, ok, han, Mikkel skal bare gjøre noe. Jeg må nå ha mat. Jeg må gå og drepe. Kyklinger. Nei, oi, steikje, heisan. Åh, det er bra. Heisan. Åh, nei. Åh, det er bra. Så jeg må ete. Dette var tydeligvis ikke nok, så jeg går og dreper litt. Steik hvor mange jeg var. Oi. Oi. Orre. Oi, hva er dette? Sånn, det var godt, folkens. Wow, jeg er så stille, og det er helt sjukt. Ja. Ja, men jeg må begynne å lage meg et hus. Da var det masse. Åre, steike. Vi skal være naboer. Ja, jeg snakker så lite med dere, folkens. Ok, nå skal jeg fortelle en vits. Det var en gang en ku og en gris som ble venner. Og så ville ikke de være venner her. Og så sa han andre, så sa kua, jeg vil ikke være venn med dem her. Du er bare slem. Så begynte grisen å grine. Og så kom kua bort til grisen og sa, haha, du griner, du er bare teit. Så grein grisen bare mer. Og så kom kua og sa, haha, du griner bare enda mer. Du er bare veldig teit.
Og så etter det, så kom grisen og boksa kua i trynet, og så begynte kua å grine, og så sa grisen, «Haha, du griner, du er bare teit!» Det var jo ikke noe! Ingen? Det var fint. Vet du hva, vent, jeg må bare hjelpe meg. Sånn, nå er Mikkel Play tilbake, eller Mikkel tilbake. Åh, jeg kan ikke springe. Du heter ikke mat, du! Det var noe bedre, da. Ja, du, jeg skal lage meg noe. Jeg skal lage et hus. Skal ha masse finere. Sjå, vent, jeg vil sjå om det tenker mer attack damage. Vent, nå slår det en gang. Hvor masse lyd du mister? Ok, hilla. Hallo, heal. Hvor masse lyd er det igjen? Ok. Ok, en. Ok, det er tre. Men det er jo det samme, da. Det er helt fullt. Ja, da. Hvor tre er fullt? Et. Vent, jeg må bare gi litt her. Halt. Sånn. To. Åja. Vent, hva er det for deg? Nei, hei! Nei! Ok, vent, jeg må bare ta. Jo, det gikk! Nei, jeg må. Jo, det gikk! Nei, vent. Jo, nei, vent. Jo, det gikk. Nei, det er nei! Hvor masse liv er det igjen? Hvor er du? Åja, der var du. Rolig! Ok, og da bare gjør det sånn. Jeg gir et halvt liv igjen, mann! Se! Det er flamt! Vet du hva din skal heite? Den skal heite Mikkel er en forreder. Skal vi ikke slere deg? Død med en gang. Nei, vi har ikke. Få se.
Diego! Der skal han også. Ouch! Au da! Ok, jeg stikker tilbake. Jeg har sett henne. Der huset mitt, der huset mitt, der huset. Jo, det mitt og ditt. Men jeg gidder ikke å lage et hus. Hva er det da? Dette er ikke lov. Går det an? Wow. Det går an. Ok, jeg dør det. Herregud. Newsland. Men jeg vil bare prøve å prøve å komme opp til skyen. Wow, jeg skal prøve å komme opp til skyen. Hvorfor? I believe I can. Hey! Hei, hva er du? Hei, det er ikke lov! Nei! Det er ikke bare. Ok, men jeg tror vi bare avslutter episode her, folkens. Og...